Hello guys, welcome to my vlog. Let's ride na. Ride. So adlaw ko man para maginabuhi. Når helgen nærmer seg, spør alle hva jeg gjør da. Jeg hitter kløben som om hver dag var en lørdag. Så mange damer her og drikka stopp på meg, så jeg lener meg tilbake, livet mitt er deg. Fyll din kopp, fyller den til topp, og tømmer den på 1, 2, 3. Så fyll din kopp, sier ikke stopp, før jeg passer ut på 3, 2, 1. Du kan ikke spille som vi gjør. Naffes, alltid fucka, bare kjør. Fyll din kopp, fyller den til topp, og tømmer den på 1, 2, 3. Så fyll din kopp, sier ikke stopp, før jeg passer ut på 3, 2, 1. Når helgen nærmer seg, spør alle hva jeg gjør da. Jeg hitter kløben som om hver dag var en lørdag. Så mange damer her og drikka stopp på meg, så jeg lener meg tilbake. Jeg ser du leker tøffing i kløben, jeg bare ler av deg. Jeg ser du sitter med dama, men hun har øye for meg. Hun tok meg inn på jentedoen for å gi meg hodet. Jeg burde skjønt at denne bitchen var fra Bodø. Når helgen nærmer seg, spør alle hva jeg gjør da. Jeg hitter kløben som om hver dag var en lørdag. Så mange damer her og drikka stopp på meg, så jeg lener meg tilbake, livet mitt er deg. Fyll din kopp, fyller den til topp, og tømmer den på 1, 2, 3. Så fyll din kopp, sier ikke stopp, før jeg passer ut på 3, 2, 1. Du kan ikke spille som vi gjør. Naffes, alltid fucka, bare kjør. Fyll din kopp, fyller den til topp, og tømmer den på 1, 2, 3. Så fyll din kopp, sier ikke stopp, før jeg passer ut på 3, 2, 1. Når helgen nærmer seg, spør alle hva jeg gjør da. Jeg hitter kløben som om hver dag var en lørdag. Så mange damer her og drikka stopp på meg, så jeg lener meg tilbake. Kaya tayo guys. Du kan ikke spille som vi gjør. 1, 2, 5. Naffes, alltid fucka, bare kjør. So magpapagas muna tayo ha. Papagas para. Doon na tayo sa kabila. Takbo lang natin 40. 40 pataas lang. So, syempre, kapag lumalabas tayo ng bahay, siguraduhin nyo na lagi tayo nakamas. Kasi mahirap na. Sa panahon ngayon, bawal magkasakit. Ayan, bridge dito guys, oh. Ayan, bridge dito, ayan. Nakikita nyo naman, oh. Ayan. So, tuloy ang biyahe. Let's go!
Wala kasi ako guys, nakikihiram lang ako ng motor. Sa bayaw ko to, sa bayaw. What's up, bro? Usual. Ah. Kaway-kaway, bro. Uy nga na, naman na. Ako yung sa bayaran eh. Sa bayay. Tuwar ko sa bayay. Sayang, palit pa ka. Kawas na ka mo. Uy. Tanawa. Sister, kaluod. Tapos kalimut na magpapalit. Mato na natin kuya. Ha? Hindi na ako magdugay. Ano pa mo? Ha? Mato na ko. Kay, di ko lang. Diyan na ka mag-atag? Oo. Nakapait na ka. Ha? Nakapait na ka. Nahiyap lang kapat lagi kasi chill. Tungarang potassium. Gabi eh. Nasab? Tara. Mato na ko. Ugma. Pait ko ugma. Ugma rin ko magpalit. Busy mo kumain good. Aga, Francoy. Ha? Ano ko? So, yun na nga guys. Ako kasi, may motor ako dati. Siyempre, sa hirap ng buhay, wala. Sinauli ko. Alam mo na, nangangarap lang tayo na magkamotor. Sana balang araw. Ay. Sana guys, balang araw magkakaroon din ako. Balang araw. Sa pangarap ko magkamotor, sarili ko. Kaso, syempre, tapos tayo. Pagbalik na lang tayo magtapos. Kaya pa naman. Shout out sa sa GC ko, vlogger
kasi ako nakatira. Ayan. Para kita nyo. Buhay probinsya, ganun talaga. Masaya.